President. For Høyre er kvalitet og innhold alltid viktigst. Det gjelder i tilbudet til studentene, skoletilbud til elevene og helsetilbud til pasienter i hele landet, som alle denne salen er så glad i. Derfor er det åpenbart for Høyre at vi må stille samme krav til alle som ønsker å bli lærer eller sykepleier, uavhengig av studiested. Vi mener alle pasienter skal kunne forvente å møte sykepleiere som har nødvendige regneferdigheter og god muntlig og skriftlig framstillingsevne, uavhengig av hvor i landet de bor og hvilken sykepleier de møter. Det er kortsiktig og lite hensiktsmessig løsning å fjerne nivåkravene til sykepleierstudiet. Og likeledes så er jo vi opptatt av at alle elever skal møte kvalifiserte lærere i klasserommet. Vi har en realfagskrise i Norge, og vi skal klare å rekruttere nok elever til realfagene i videregående skole, og deretter til realfagsstudier i høyere utdanning. Så må vi lykkes med å pirre barns nysgjerrighet helt fra barnehage og første klasse. Da er det viktig at alle barn møter lærere med god matematikkforståelse, som kan bidra til å trekke matematikken inn i alle fag, og bidra til økt tallforståelse, bedre regneferdigheter og økt forståelse for matematikkens og fysikkens vesen og store plass i livet våre. Det vil kreve mye av profesjonsutdanningen å legge til rette for at studenter med svagt utgangspunkt skal lykkes. Og der snittet er lavt, vil det ha noe å si, ikke bare for hver enkelt student, men for hele studiemiljøet. Høyre frykter ikke bare A- og B-lag av sykepleiere og lærere. Vi frykter at Støre-regjeringens politikk vil føre til A- og B-institusjoner, og det er ingen tjent med. Høyre er opptatt av muligheter for alle. Mobilitet og karriereveier er viktig for alle. Unge som velger en utdanning i dag må se utviklingsveier innenfor profesjonen eller fagområdet de velger. Og de må se muligheter til å endre retning dersom det er riktig for den enkelte. Det er ingen grunn til at samfunnet skal ha lavere forventninger til elever og studenter som velger den yrkesfaglige retningen. Og derfor har Høyre store forventninger til den varslede fagskolemeldingen. Heller enn å lage snarveier vil Høyre rendyrke yrkesfagsøylen, og vi forventer at Støre-regjeringen kommer med forslag til innplassering av fagskolene i NKR på høyere nivå og ECTS. Det vil sikre fagskolestudenter mobilitet og karriereveier. Investering i kunnskap og kompetanse lønner seg alltid. Og for Norge som nasjon vil det lønne seg å stille krav til de som skal bli lærere og sykepleiere, og også de som skal undervise dem. Derfor er det heller ikke vår politikk å lempe på kravene til forskning eller å innføre en PPU-light. Vi tror ikke på enkle løsninger i utdanningspolitikken, og vi mener at god utdanningspolitikk med samme krav i hele landet er god distriktspolitikk.